Merete, og jeg driver en strikkepodcast som heter Strikk på landet. Og nå legger vi ut en liten oppfordring til dere der ute som går på folkehøyskoler. Jeg har fire barn, og to av de på folkehøyskoler i år. En som vanlig elev, og en annen som stipendiat. De strikker ikke så mye. De kan strikke, men de forteller at spesielt jentene på de folkehøyskolene de går på, strikker veldig mye. Og jeg har tenkt at det hadde vært så gøy å se hva dere der ute strikker. Ikke bare jentene, hvis det noen gutter også, det må jo være det, på folkehøyskolene. Så vil jeg utfordre dere, og mine sønner da, som går på Sagavall i Telemark, og på Viken Musikkfolkehøyskole i Gjøvik, utfordrer jeg spesielt. Hadde ikke det vært moro hvis dere kunne sende noen bilder til meg, kanskje også noen videosnutter, og så kan jeg lage en liten montasje, eller legge noe ut av det i våre episoder. Dere bestemmer hva dere strikker. Vi som er i sånn strikkepodde, vi er jo av mange forskjellige aldre, men ganske mange av de er på min alder, altså på en måte generasjonen over dere. Og nå vil vi gjerne se hva dere ungdommer strikker på, så vær så snill og vær med oss litt da. Send inn noe da. Det hadde vært moro. Eller ta kontakt. Det er utfordringen. Tar du den eller? Kjenner du noen som går på folkehøyskole kanskje? Gi deg en utfordring. Strikking på folkehøyskole. Få det fram.